på, så lager vi en løsningsvideo av. Vi skal løse denne ligningen. Eller det her er faktisk ikke en ligning, det er derimot en ulikhet. Det vi skal finne de x-ene der dette er oppfylt. Og da er det ikke sikkert det bare en løsning, det kan være uendelig mange løsninger kanskje her. Hva gjør vi nå? Vi må finne x alene. Hvis vi tar og ganger med x pluss 2 på begge sider, er det greit? Skal vi gange med x pluss 2 på begge sider? Nei, hvorfor ikke? X-en er ukjent, ja. Og når x-en er ukjent, så vet vi ikke om x-en er positiv eller negativ. Og da vet vi ikke om vi skal skifte fortegnet eller ikke. Men som sagt, hvis vi hadde hatt en vanlig ligning her, og skulle løst den her, så hadde det blitt x minus 4 delt på x pluss 2 er lik, hvis det hadde vært det, 2x minus 3. Da kunne vi ha ganget med x pluss 2 på begge sider, for det var lov her. Da blir det, her nå, så blir det, skal vi se, nå skrev jeg det her såpass langt til venstre at det kommer ikke med i. X minus 4, x pluss 2 er lik 2x minus 3. Når det er likhet her, da har jeg lov å gange med x pluss 2 på begge sider. Og hvis det gjør det, da kan jeg stryke den mot den. Og da blir det her enklere, for da blir det her bare x minus 4 er lik 2x minus 3 gange x pluss 2, og så bare bruker pillemetoden. Og så kommer vi i mål. Men det kan vi ikke gjøre her. Hvorfor kan vi ikke gange med x minus 4 her på begge sider av ulikhetstegnet? Det er lov å gjøre det der. Hvorfor gjør vi ikke det her da? Da får vi noen løsninger med en gang. To linjer med regninger, så får vi løsninger. Hvorfor gjør vi ikke det samme her da? Fordi at det er riktig, fordi at siden x pluss 2, vi vet ikke om det er positivt eller negativt, så vi vet ikke om vi er nødt til å snu ulikhetstegnet eller ikke. Så vi har ikke lov å gjøre det samme. Det er det som er problemet med ulikheter, at vi har ikke lov å gange og dele med x-en, for den er ukjent, og da vet vi ikke om vi er nødt til å svinge. Endre fortegnet eller ikke. Snu ulikheten eller ikke. Så det er skikkelig kjipt. Slik at det som er lett her å gange og dele med x, selv om x-en er positiv eller negativt, det skiter vi opp i, for det er fortsatt lov når det er likhet. Det er ikke lov å gjøre når det er ulikhet. For vi vet ikke hva x-en er, og vi vet ikke om vi vil snu ulikheten eller ikke. Det er dumt, for det her er kjempeenkelt. Ja, det er lite å gjøre da. Og her er vanskelig. Så det eneste vi kan gjøre, det er å flytte seg karene her over, skrive på sånn faktorform, og gjøre fortegn, skjema, betraktning, diskusjoner. Så dessverre, fordi at dette er så vanskelig, så må vi gjøre hele det dyret der, selv om dette er veldig enkelt. Og da blir det her. X minus 4 delt på x pluss 2, minus denne her, så blir det 2x der, og så blir det pluss 3 her nå, er mindre enn 0. Nå er poenget det at vi er nødt å skrive det her på en sånn form at det er på en faktorform. Enten at det er faktorform, altså enten at det er på et eller annet sånt det her, eller at det er på noe sånt, delt på noe sånt. Så det må være ganging hele tiden, eller delt på. For hvis vi greier å skrive på en sånn form, så kan vi ta fortegnskjema og diskutere det, og så er vi i mål. Men dette her er ikke på faktorform, for dette her er bare noe minus noe annet pluss noe annet. Og da er ikke det her på faktorform, da må vi få det på faktorform. Hvordan får vi det her på faktorform? Er det noen som har en idé? Dette er en brøkk. Og siden det er en brøkken i bildet, så prøver vi å få ting på fellesnevner. Men her er jo ikke noe brøkk. Da lager vi en brøkk, fordi vi vet at 1, det er det samme som x pluss 2,
delt på x pluss 2, er vi enige i det? Så det vi da gjør, bare for å tvinge det fram på en sånn faktorform som det her, for det dit vi ønsker å komme. Og for å komme dit, så bare ganger vi den her med en 1, og ganger den her med en 1. Da får vi x minus 4 x pluss 2 minus 2x ganger 1. Men 1 er jo x pluss 2. X pluss 2. Det er vår ener. Så det der og det der er samme ting igjen. Pluss 3 ganger 1. Og den røde eneren der, det er jo bare det her. Så vi satt inn den eneren der, og den eneren der. Og det skal være mindre enn 0. Ja, vi kommer ikke lenger nå da. Det er fortsatt et ledd minus et annet ledd pluss et tredje ledd. Har vi kommet noe lenger da, vi som egentlig ønsker å komme hit? Ja. Vi har fått fellesnevner, ja. Så vi kan skrive en gigant brøkstrek. Og skrive bare x pluss 2 der. For da ser vi at den og den og den, alle har samme fellesnevner. Der har vi fellesnevner. Og det eneste som står igjen da, det er det oppe her, er jo den. Minus den der. Gange den røde. Pluss 3. Gange. Og den er nå i kjelleren, og den er bare oppe, så det blir x pluss 2. Det kan fortsatt være negativ. Ok. Ja, jeg har fortsatt ikke helt på formen det her da, men vi begynner å nærme oss. Vi begynner å nærme oss. Men da prøver vi å bruke pilmetoden. For da bare tar vi den gangen den, og den gangen den, og så videre. Og da får vi. Først da, x pluss 2 er noe negativt. Og så tar vi. Den kan vi kjøre noe med. X minus 4 minus 2 ganger x blir... Ja, og så glemte jeg en x her, ser jeg. Ser du? Jeg glemte den. Og minus 2x ganger x blir... Det blir 2x i andre. Og minus 2x ganger pluss 2 blir... Minus 4x. Da er gangen dem to med pilmetoden. Pluss 3 ganger x blir 3x. Og 3 ganger 2 blir... Ok. Da er det familiemedlemmer vi snakket om. Her har vi en x. Og der har vi en x i andre, så han er ikke i familie. Han har jo en 4x, det er familiemedlem. Og må ta med minusen, og så har vi en der. Har vi flere x'er? Ja, vi har en x'en i kjelleren der, kan den være med da? Nei, den kan vi bare glemme, for vi kan bare ta dem seg i samme etasje. 1x minus 4x, det blir... Pluss eller minus 3x. Minus 3x, ja, pluss 3x. Det blir 0, det. Så den, og den, og den strykes. Og hva er det som overlever da? Jo, det er bare den der, og den er jo ene barn. Og det blir altså den her. Minus 2x i andre. Så den overlever. Og så har vi en 6 her der, og så en minus 4 der. Det blir
Der og der blir pluss 2 til slutt. Er mindre enn 0, del på x pluss 2. Ja, vi begynner å nærme oss. Ja, er vi i mål, eller greier vi å gjøre noe mer? Kan vi faktorisere enda mer, eller er vi der vi skal være nå? Kan vi faktorisere mer? Ok, hva kan vi gjøre da? Ok, vi tar minus 2 der, for vi har en 2-er der og en 2-er der. Så hvis vi setter den 2-en utenfor, og den utenfor, da får vi... Kan vi se? Ta minus 2 utenfor da. Hva skal stå inne her da? X i andre, ja. Minus 1, ja. Hvorfor skal det stå sånn da? Ja, for la oss gå baklengs bare for å teste. Det er bare en test som vi gjør, for å sjekke at dette faktisk var riktig. Minus 1, minus 2 ganger x i andre blir... Minus 2x i andre der. Og minus 2 ganger minus 1, det blir pluss 2. Det stemmer. Du har gått baklengs og bare sjekket det. Hvem er det som husker konjugatsetninga i hodet? Ja. Er det som husker det? Hvis du har A i andre minus B i andre, så er det lik A pluss B ganger A minus B. Hva som står inne i parentesen der? Så hvis vi har x i andre minus 1 i andre, hva er det lik? X pluss 1, x minus 1, ser dere det? For nå er det faktorisert, dette er på gangeform. Her er bare pluss og minus, eller minus da. Men her er ganging. Så her er faktorisert form, og det er det vi ønsker. For da er det enkelt å se ting når vi er på faktorform. Det er derfor vi ønsker å få det på faktorform, sånn som dette. For det å maksfaktorisere, da har vi kommet langt. Hva gjør vi da? For da blir det her minus 2 ganger x pluss 1, x minus 1. Delt på x pluss 2. Ok, da har vi kommet så langt. Nå er vi nesten i mål. Jeg vil bare ha vekk den minus 2. Han kan være med denne, og være med på fortegnsdiskusjonen. Men nå har jeg alt på faktorform. For nå har jeg den der, ganger den, del på den. Og da har jeg kommet dit jeg vil. Men hvis jeg vil, så kan jeg også bli kvittet med meg den faktoren der. For å gjøre ting enda enklere, så jeg slipper å dra med den inn i fortegnsskjemaet. Jeg kunne ha stoppet noe hvis jeg ville da. Men da har jeg måtte hatt 1, 2, 3, 4 ledd inn i fortegnsskjema. Det har blitt såpass komplisert, så det er enklere å kvitte seg med minus 2-eren. Fordi at det jeg da gjør,
jeg bare deler på minus 2 her, da må jeg ha parentes. Og hvis jeg deler på ene siden, da må jeg dele på andre siden. Hva var det jeg gjorde nå? Og er dette egentlig lov? Jeg har delt på noe negativt når vi har ulikhet. Da må jeg snu fortegnet, ja. Det er et kjempe issue. Derfor så må jeg snu den karen der, andre veien. For dette ser vi en store forskjell mellom ulikheter og likhetstegn, er at på en vanlig ligning, venstre side, lik høyre side, så har jeg lov å gange med minus 6, for eksempel. På begge sider, det er lov. Og da likhet er det der uansett. Når det er likhet, så er det bare rett frem. Tenk ikke tenke. Men her må vi snu. Og hvorfor delte jeg på minus 2 da? Den mot den. Og 0 delt på minus 2 da, hva det er? Det er fortsatt 0. Så da står jeg igjen med totalt x pluss 1, x minus 1 delt på x pluss 2 er positivt. Og det er ganging her. Nå er dette maksimalt faktorisert. For nå er det bare en faktor gang en faktor delt på en annen faktor. Og vi kan ikke dele noe og gjøre det forenklet nå. Alle x'ene er på ene siden. Og jeg har det på faktorform. Og da kan jeg ta den der fortenksdiskusjonen igjen. Når det er positivt, hvis den er positiv, den er positiv og den er positiv, alle tre er positiv, hva da? Er det her en løsning da? Ja, for da er ting positivt. Hvis den er positiv, positiv, negativ da? Da er det ingen løsning. For da blir det venstre siden negativt enn den positiv, og da blir det selvmotsigelse, og det er ingen løsning. Og det her er steinvanskelig å ta i hodet, derfor fortenkskjema. Og da spør jeg spørsmålet, hvordan skal fortenkskjemaet være? Hvordan skal det fortenkskjemaet være? Hva er nullpunktene her? Hvis x'en er pluss 1, hva da? Da er 0. Hvis x'en er minus 1, hva da? Og hvis x'en er minus 2, da? Det er 0 her, så det er ikke lov. Så vi har 1, 2, 3 faktorer. Og vi har da 3 kritiske punkt, nemlig. Minus 2, hva er det nå? Minus 1 og pluss 1. Så tar vi den første faktoren, den der, som blir x pluss 1. Så blir det x minus 1. La oss se, jeg skal skrive litt større. Det blir altså x minus 1. X pluss 1 og x pluss 2. Og så tar vi til slutt. Så tar vi hele greia. Det er liksom den siste vi gjør. Som er x pluss 1, x minus 1 delt på x pluss 2. Så tar vi bare den faktoren der. Tar vi konsekvensen bare om den ene og ingenting annet. Bare den karen der. Når er den positiv? En positiv her, når x'en er minus 2. Nei, en positiv her da. En positiv her. Positiv her da. Ja, så her er en positiv den første der. For eksempel hvis den er 5, så har vi 5 minus 1, og det er positivt. Hvis den er her da, for eksempel, 0 ligger jo her et sted. Hvis x'en er 0, ja, negativt.
Og hvis den er enda mer, så er den negativere over hele her. For hvis den er negativ, så er den noe negativt minus noe negativt. Denne her. Når er den positiv? Den neste ledet, da er vi nesten ferdig. X pluss 1, når er den positiv? Den positiv derifra, er det samme, eller? Og det er samme? Mener at det er sånn? Der er? Nei. Hvor skal det være enda? Positiv når det er større enn minus 1, altså der skal være positiv. Right? Og hvis den er akkurat her, så er det nullpunkt, sant? Og der er et nullpunkt for den andre. Ok, og så er det siste ledet. Når den er positiv? Minus 2 oppover, altså derifra, altså. Og oppover den positiv, og derifra nedover, da? Da negativ. Og akkurat på minus 2, da? Nullpunkt, ja. Men er det lov å dele på null? Nei, så vi setter kryss der. Da har vi hver enkelt av de tre. Så da har vi den. 1, 2, 3 faktorer. 1, 2, 3 faktorer. Right? En gang til dette. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Så tar vi alle tre på en pofansmell. Minus og minus og minus gir negativ, ja. Det blir negativ. Fordi at minus og minus gir pluss, og pluss og minus gir minus. Minus og minus gir og pluss. Minus og pluss gir minus og pluss. Minus. Pluss og pluss og pluss. Det blir i hvert fall pluss, det blir ekstrem pluss. Og hva var det vi skal ha? Skal vi ha positiv eller negativ? Den skal være positiv. Se at den skal være positiv. Har vi funnet ut? Da er løsningen her. Løsning. Og der er løsning. Da skriver jeg på den formen der. Når vi ligger mellom minus 2 og minus 1, eller når x'en er fra 1 og oppover, slutt.